Jeg tror seriøst jeg har 240.000 i puls nå. Jeg tror hjertet mitt dunker fortere enn verdensrekorden til Usain Bolt akkurat nå i øyeblikket her. Jeg sånn spiller her, men ikke vartner man da. Men og hjertelig velkommen til tidenes beste skytespill. Og har du ikke hørt om spillet her, så har du sikkert levd under en stein siden det kom ut. Men det går helt fint, for da får i alle fall jeg gleden av å vise deg det spillet her. Mitt navn er Fredrik, eller Norvind, og i dag kjører vi på med PlayerUnknown's Battlegrounds. Så først og fremst, det her er da kortet, det her er da din verden. Det her er da et fly med 100 spillere, pluss minus, og vi skal da hopp i fallskjerm til ønsket destinasjon, for å si det sånn her. Og her er kartet, og hvor jeg vil hoppe ut og lande hen, det er der. Sånn, da må jeg hoppe ut der nå, så da trykker vi eject, og det er nummer 2. 3, far fort som fy som en rakett, rett ned, og når du begynner å nærme deg den pila, eller når du begynner å nærme deg det hvite feltet, nedpå der, går du ut til fallskjerm, så begynner du å sikte nedover til hvor du vil. Og så der, der har vi en fiende rett foran oss, og fy flate, kompis, du skal ned, ass. Han sitter seg inn på det huset som er rett at meg her nå, eller, oi, det er to sikker her nå, og fy flate, nå lønner seg å være rask, altså. Nå lønner seg å være rask. Så nummer 4, finn våpen fort som fy, og siden nå har du to fiende at meg, og har du ikke våpen nå, se der da. Nå skal han sikkert begynne å slå meg greia, og det er jeg ikke gira på, da springer jeg, hoppa ut. Sånn, hoppa ut, nydelig. Ok, han lukker en døra. Den er helt, det går helt fint, for da tar jeg største huset. Største huset for meg, kompis. Største huset er til meg nå, vet du. Ok, den er fint, da får du bare ta og lute huset der. Forhåpentligvis er det ingen våpen i der nå, siden jeg stakk av. Og da kan jeg få det hele huset her for meg selv. Og her er det 10 ganger større, for at det er en våpen. Og det var det, nå har jeg våpen, nå har jeg gear meg opp. Da har jeg gått over til steg nummer 5. Her finner jeg shotgun, her finner jeg backpack, her finner jeg bare gode saker. Og da er jeg klar for en liten rampage, bare si sånn her. Bare kose deg, kompis, kose deg. Nå er du klar for å kjøre på, for å si det sånn her. Nå kan du bare sleie og dreve så mange som du bare ønsker. Så jeg gikk ut på balkongen, og her ser du at denne har gått ut av huset. Ok, er han på vei hit, eller er han ikke på vei hit? Det er liksom det største spørsmålet nå. Jeg skal ta og dobbeltsjekke her nå. Den døra der er ikke åpen, og jeg hører ingen annen. Ok, forhåpentligvis så er jeg safe, så er jeg trygg. Jeg finner enda en crossbow og en 4-gangerskåp. Ja, takker ikke. Nei, takk til det, ass. Fy flate. Der, på toppen der, så er døra åpen. Åh! Og sånn, folkens. Sånn spiller dere ikke det spillet her. Dette var bare en oppvarming, for å si det sånn her. Det var bare en liten sånn, liten warm-up til det matchen som skal ta oss og komme nå. Så da kjører jeg på. Oppvarming ferdig. Jeg er klar. Jeg har blitt jump-scared, for å si det sånn her. Fy flate hvor jeg skvatt, og det var ikke måte på heller. Men, da er det ferdig. Da tar vi og kjører på med... Fy flate. Da tar vi og kjører på med den ekte matchen som virkelig skal ta og få meg til en chicken winner dinner. En chicken dinner winner, eller hva søren den heter. I don't give a damn, jeg skal vinne uansett. Ok, jeg ber til Gud, jeg ber til Mohammed, jeg ber til Allah. Alle med deg er profetene, eller gudene, eller whatsoever. Ok, yes, jeg ber, jeg skal ta og vinne i dag. Det er liksom, jeg vil ha den her chicken winner dinner, eller hva den heter. Det er så lenge siden jeg har vunnet, og seira, eller kommer liksom ut av den siste spilleren. Så jeg er super keen på å vinne, altså. Vi har en som er rett foran meg, skjønner ikke hvordan han klarer å komme seg før meg. Men det spiller ikke så veldig mye rolle. Han går bort til varehusene, det går helt fint. Det er faktisk de dårligste å gå til også, synes jeg, personlig mening. Han går utover, veldig bra. Jeg har 4 store hus som jeg kan ta og lute fra. Han har 1 og et varehus som kan være dritdårlig. Jeg bruker ikke å finne bra i varehusene. For eksempel her finner jeg shotgun, først og fremst. Alt jeg har lyst til nå er egentlig bare å hunte den egentlig. Så nå har jeg altså OP-våpen. 4-skåp, backpack, quick draw mag. Åh, det er deilig, det er så deilig. Det er så nydelig. Han kommer sikkert hitover også, når han bare innser at å fy flate, jeg dro på en jævlig dårlig plass egentlig nå. Hvorfor gjorde jeg det her? Tenker jeg. Ok, så han er inne hos her nå. Jeg så han ikke, men jeg skal prøve å snike meg bort til en. Jeg hører han i alle fall. Skjer han ikke. Jeg prøver å gå inn. Han er i andre rasjen. Da
Der ja, der vet du, nå snakker vi. Haha, det var ikke en sjanse eller på at du skulle klare å ta meg ut. Åh, som jeg fokusert der, åh, som jeg fokusert og skal ta deg ut. Fredrik er sier, folkens, Fredrik er sier, fjellskapen skal ikke dit, vi skal ha på den der. Vi skal på black, har vi noe mer? Vi trenger ikke 9 millimeter. Det er jo ikke stønnled. Stønnled? Ikke sånn trengs stønnled, det er bare et hoi. Ok, men da i hvert fall en trussel eliminert. Veldig, veldig bra, vi mistet nesten ikke noe liv heller. Dette er jo en automatisk shotgun som bare pumper ut så mye skudd som overhovedet den klarer liksom. Hvis noen har hørt om AA-12, så må det litt sånn det samme, bare at den er litt mer boldere. Altså den er litt mer fetere å bruke. Ok, så her har vi en vanlig shotgun. Den ønsker ikke jeg. Jeg liker den her ganske godt. Den er litt avansert å bruke, men det går an til å bruke den. Så absolutt. Pistol, Alexander Max pistol trenger jeg ikke. Er noe på toppetasjen her da? Noe annet enn skudd? Nope. Skulle gjerne ha en bedre vest, eller en vest i det hele tatt, og så skulle jeg ha noe bedre backpack. Altså, helmeten, den fungerer suveren. Den fenomenal, den legendarisk. Den revolusjonæren liksom. Her vet du, to police vest, kjempebra, og en suppressor til handgun. Det er bare til handgun, altså, det er aldri til noe bedre. Men her vet du, nå kom ønsket mitt til oppfinnelse. Her fikk jeg en backpack level 2. Og så kan jeg være supergreier liksom, uten at jeg sier noe her for høyt. At noen kan gi meg en police vest til level 2 også. Det eller level 3, jeg klarer ikke. Altså, hvis jeg har fått en level 3, det gjør jeg ikke. Åh, suppressor til AR. Ja, åh! Min hellige gud og min hellige ånd jeg fikk, ja! Åh, jeg elsker deg! Det våpenet her er jo så jævlig deilig å se på det her. Vet du, våpenet her, det er så forferdelig deilig det. Når det har fått på seg mods og hele pakka. Vet du, da, jeg skal ikke si det høyt eller da. Jeg skal ikke si det hele tatt. For jeg vet jeg ikke har så mange eldre seere. Jeg har veldig mange mindre seere, men fy flate, hvor jævlig... Åh, jeg blir så gira. 4-angerskåp, suppressor på en M416. Ja, takk. Alright, så vi er superbra gearet. Vi mangler noen få småting, men vi ser jo totally badass ut for å si det mildt. Vi ser superrå ut. Vi er også innenfor zonen. Bak der så er det en bil, men jeg foretrekker heller å gå, fordi at å kjøre med bil, det lager så forferdelig mye bråk. Og uansett hvor det stopper, så hører du fra milevis avstand, liksom. Men nå må jeg bare få litt overblikk bak meg her nå, så jeg ikke kommer en spiller bakfra, for det ønsker jeg ikke. Og det ser ikke ut som det gjør det heller, så vi beveger oss bortover til midten her nå. Sånn, der. Vi skal ta og markere litt området hvor vi da vil inn, og jeg vil i alle fall bort til skolen, og først og fremst så skal jeg dit over. Jeg skal dit. Det er... Der er første pointet jeg har satt. Network lag detektet. Nei, glem det. Du kommer ikke på noe network lag nå. Det er noe som er så jævlig bra gearet og så godt inn i spillet. Glem det, kompis. Mister dette nå, så hopper jeg fra en bru, ass. Rett i vannet, så jeg ikke dubber. Ok, vi må sikre oss i alle fall å komme oss i nærheten av første checkpointet. Jeg skal ikke... Eller, mitt checkpoint i alle fall, det er jo ikke et offentlig checkpoint, men jeg har i alle fall et privat checkpoint, og det er der. Se der da, det sa jeg. Det er så deilig, det er så deilig. Fyr bra, det er så klart, folkens, så klart der, bare bang bang, og kassa her. Selvfølgelig var det en camper der, han sto inni der, den lille blå bygningen der, og bare bang bang. Men den deilige suppressoren min, hørte folk det, det heter jeg. Men, så deilig, det er så deilig. Fy flate, jeg elsker å bruke suppressor på våpen, ass. Men det er i alle fall kjempebra, for da vet jeg at det er en spill bak meg. Da har jeg i hvert fall litt annet perspektiv og oversikt over det her, et litt overblikk. Det er muy bien, som du sier på dansk. Så om han vil lage et lite skudd, eller skyte litt skudd på meg, så har det vært kjempegreit. Veldig mange tar den sjansen og gjør den dumme mistaken med å skyte. Jeg bare benytter meg av å bruke våpenet nå, for jeg vil høre på lyden til jeg kjøper restoren. Det er egentlig der også her, ja. Der, ja. Over ratten. Kjempebra. Nydelig. Herregud at jeg ikke traff meg bedre der, altså. Det var litt skuffende av meg. Men med dratten, og det er det som er det viktigste. Men nok om det som jeg sa i stad, det var jo det at jeg skjøt med våpenet mitt når jeg vet at jeg ikke har klart å drepe den uansett. Når jeg sto bak den steinen der, eller treet, eller hva det var. Det er ikke så viktig, men det var for å stå og gjemte meg og skjøte den. Det var veldig dumt trekk av meg. Ekstremt
dårlig til å drekke også, faktisk. For da vet jeg at jeg ikke dreper en, og da vet jeg at, jeg er der, liksom. Sånn, kompressor... Jeg vil egentlig ikke ligge her heller. Det er så risk å ligge her. Men, ok, vi bare gjør det. Jeg vil bare, jeg er så giret på å få ting nå. I stedet for den så tar jeg MC-sen av 4. Har vi noe bedre? Nei, det er ikke det. Vi har ikke det, vet du. En SMG kan jo være bedre egentlig, så nå har jeg jo et primary weapon. Jeg kan ta den der i stedet for, den trenger ikke den der heller. Men jeg så at den her hadde veldig mye stash til SMG-en sin. Extended quick draw mags er mye bedre, så den skylder meg til SMG. Holographic. Det med lærne der i stedet for. Den til S jeg trengte. Den kan jeg ta med. Frag grenade. Nydelig. Og her er vi på... Ok, så det her er litt mer tricky, vet du. Det her er litt mer tricky arena. Åh, dratten! Åh, dratten! Kødde du? Jeg tok igjen! Er du seriøs? Jeg tok igjen! Åh, fy flate! Jeg hadde virkelig ikke trodd. Jeg hadde virkelig ikke trodd det. Åh, han hadde så bra! Han hadde så mye bra! Åh, Jesus Kristus på det hellige korset! Åh, nå kommer han. Nå kommer gassen. Er vi langt unna? Vi er langt unna. Jeg må ha bila. Vi traff han i alle fall. Jeg må ha bila. Skade mye? Ok, den skade ikke så veldig mye, men jeg må ha den bila der. Hvor er bila? Der er bila. Og jeg må ha den. Jeg må bare mytte meg og bruke bila. Jeg må det. Jeg må det. Jeg har ikke noe muligheter. Jeg må bare bruke den. Kjør nå. Kjør nå. Kjør nå. Vi har ingenting å miste. Vi har ingenting å miste. Bare kjør nå. Åh, det er så dumt. Dette er så dumt. Jeg skulle ha gått, vet du. Jeg skulle ha gått. Ja, men jeg gjorde jo det også. Men jeg må bare bruke bila nå. Altså, nå hører de jo meg. Nå vet de jo liksom. Jeg vet jo ikke hvor jeg er, men liksom. Jeg får litt innblitt da på hvor jeg er, og det liker jeg. Inn i zonen. Kjempebra. Kjemmer meg bare ut av dette her kaoset her nå, så blir jeg veldig glad. Her har jeg faktisk aldri vært for heller. Og hvor mange timer har jeg på spillet her? Sikkert over 100. Men her har jeg aldri vært, ass. Ok, min parker skjer her. Det er sikkert en grei plass. Jeg skal bare ta, trenger ikke å bruke den her. Jeg kan ta og bruke en energidrikke. Åh, nervene, sier jeg bare. Nervene, hallo, hvem er du liksom? Men jeg har funnet litt plass nå. Om det er et bra plass, om det er en bra plass, det er det jeg mest husker på. Men jeg har greit med oversikt her da, har jeg. Det er liksom, jeg kan kjenne på siden. Eller det er jeg husker på. Oi. Han er rett at meg. Han er rett at meg. Han her er rett at meg. Der er han nydelig. Åh, han sto rett at meg. Åh. Det er så nydelig. Skal vi se, er den der inne, eller? Er den der inne? Den er ikke inne. Så det vil si at hvis de står og camper for kuppet der nå, så må de gå ned, og da skjer de først. Så da har jeg en veldig, veldig fin plass. Hopper jeg bare rett ned her nå, så er jeg inn i området. Åh, det er spennende. Det er så spennende. Åh, fy flate. Det er så spennende. Hvor er han? Hvor sprang han? Han sprang bak der. Åh! Han skjøter meg. 3, 2, 1. Ok. Det er flere spillere. Jeg springer over. Jeg springer ned. Jeg springer ned. Jeg fikk ut. Jeg backer ut. Jeg har ikke noe helmet heller. Der er han spiller. Åh, fy flate. Det er så dårlig posisjon. Det er så dårlig posisjon. Jeg vet ikke hva jeg må gjøre. Jeg føler meg at jeg har så utrolig, eller ufattelig dårlig plass å stå på. At jeg vet legit ikke hva jeg skal gjøre. Jeg tror seriøst jeg har 240.000 i puls nå. Jeg tror hjertet mitt dunker fortere enn verdensrekorden til Usain Bolt. Akkurat nå øyeblikket her. Jeg er sånn spillet her, men hvor vartene var da? Ingen anelse. Ingen anelse. Bang, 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 bang. Og jeg var ned. Tredje plass. Kødde. Og headshot match vinnerset. Han vant. Tredje plass. Åh, fy flotte. Jeg var snemme å vinne. Jeg merket ikke. Eller jeg så aldri på hvor mange spillere som var igjen heller. Jeg bare brydde meg. Alt jeg brydde meg om, det var bare å
Vær taktisk, vær strategisk. Jeg har dårlig plassering, synes alle fall. Jeg hadde sikkert ikke det, men jeg stresset så jævlig mye når den gassen langt unna, for den tar så mye skade, og det bare sånn... Åh! Men, herregud så spennende. Jeg hadde forferdelig mye puls, og det var crazy. Jeg skal så åpne en liten crate her, som vi ikke har råd til, selvfølgelig. Men i alle fall, jeg vil si tusen hjertelig takk for at du så på den her. Hvis du likte den og fant den underholdende, så ta og legge en tommel opp. Ta gjerne og så gjør det. Så får du ha en fantastisk fin dag videre. Du får ta og legge en kommentar i kommentarfeltet. Og du får ta og abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det fra før av. Så snakkes vi i morgen eller i overmorgen. Eller whenever, eller laste opp en ny video. Ok? Ha det bra.